Så det är kul test och så vet du. Munnen får kontakt på munnen. Så på munnen. Så dålig. Kom igen nu då.
fan vad mycket det satt. Nej. Du var lite under den prochaine. Det är sant att det är hundra på en av dem. Det är två. Jo.
Jeg var så glad, jeg ble tyklig på siden av Jon Mona, og tenkte på hvordan det var. Yes, hun var. Hvis noen håper at jeg skulle ha 380 sjø, nei. 820. Ja. Nej, nej. Det är mer på vet du. Ja. 140. Nei, ikke noe på skade, da. Jeg er ikke noe på skade. Hope.
Je te dis.
mille. Drie per juwel dubbel zaksen. Sommer komme hei til norske fjell. Hei, hei, hei!